Så for dere som ikke har hørt om det spillet her før, så er det veldig veldig... Ok! Ok! Vi er tilbake, folkens, med på tilbake på det stadiet på... Hvis vi ikke har hørt om det spillet her før. Så vi skal ta en trip down the memory lane. Vi skal ta også gå tilbake i tid og se på den første videoen er publisert av Fortnite på kanalen. Og for dem av dere som ikke vet det, så var jeg den første norske YouTuberen som startet aktivt med å legge ut Fortnite på YouTube. I hvert fall i Norge. Weird flex, but ok. Så for å ønske deg varmt hjertelig velkommen til min kanal. Mitt navn er Fredrik L. Norvin, og det er som alltid utrolig hyggelig å se deg her på min kanal. Vet du, du får da legge deg en stor tommel opp i den her. Du får da også legge deg en kommentar under i kommentarfeltet om du husker min første video av Fortnite, eller om du har vært her helt siden den første videoen min av Fortnite. Så da er det bare også å kjøre på og reagere og se gjennom videoen som er den første videoen av Fortnite. Kom igjen da, kom igjen da. Ja, vi tok igjen. Skills, ass. Gidde ikke å sikte i gang, hæ? Altså, folk opp... Fredrik, din tulling. Slutt å fleksa. Der, da. Begynn å sikte av min tulling. Overalt, ass. Fy flate, ass. Okay, så det et... Hvis du ikke la merke til det, så var det granaten i Fortnite. Hadde til og med ikke noe logo engang. Det var bare en sånn banner-logo, liksom. Jeg har spilt ut. Jeg har testet det ut, det virker dritkult, og vi skal ta... Ja, så for dem av dere som ikke vet det, så er jeg da født albino, så... Nei da, jeg er ikke da, det er jeg overhovedet ikke. Artisten i Maroon 5, Mick Jagger, hadde fargehåret sitt hvitt. Jeg synes det var dødskult, jeg ønsker å prøve å gjøre det samme, og sånn dessverre så ut. Og teste ut i dag, så hvis du girer på mail, så husk å legge en tommel opp, ta og la meg få vite i kommentarfeltet. Og du er giret på å se mer, og husk å følge meg på Snapchat og Instagram. Men jeg kan litt sånne små ting, jeg vet at det her heter da Loot Lake, eller et eller annet sånt. Ja, full flate som er sånne Loot Lake, ass. Som er sånne Loot Lake. Så skal vi ta og se om vi finner noe good stuff. Det var sånn det så ut, ja. Shake jeg nesten glemte. Jeg har jo sikkert brukt tusen timer på å springe rundt og i dere kjøene her, liksom. Ok, da, folkens, da bare backer vi ut. Vi går til det her i stedet for. Ok, se her og her. Åh, se der. Det er vanskelig, Aro. Altså, bommer jeg på der. Det så i hvert fall jeg. Din jævla potet. Spring nå, kom igjen nå. Spring, spring, spring. Vi skal inn og ta og kappe huset her med en ønske gang. Ja, det skjønner jeg. Nydelig, tactical submachine. Du springte skaren i gang? Herlig, herlig ammunisjon. Åh, deilig. Hva er det nå? Springte han etasje. Her da, der har vi. Ja, det var jævlig heldig at det ikke var noen der, ass. Hæ? Jeg elsker det. Så for dem av dere som ikke har hørt om det spillet her før, så er det veldig veldig... Ok! Ok! Vi er tilbake, folkens, med på tilbake på det stadiet på... Hvis du ikke har hørt om det spillet her før. Ja, det er kanskje, altså nå er jeg veldig etterpåklok, men fy flate, det her tok jo verden med storm, altså alle sammen hele verden vet jo ikke hva Fortnite er nå. Men altså, på det stadiet her, hvor jeg presterer å si, har du ikke hørt om det spillet her før? Da var ikke spillet kjent, altså. Ikke det hele tatt. Det er veldig godt at dere har kommet til kanalen min for å da sjekke det ut. Det er et superspill, og jeg digger det på mange mulig måter. Akkurat nå så har jeg... Jeg lurer på hva er mange mulig måter, på hvordan jeg digger spillet på mange mulig måter. ...som er huset her nå, for da kan jeg ta og bygge meg nice og kule ting. Sånn, tar den her, som jeg husker å ta fram blå prikkene, for da går det litt fortere. Nydelig, og så skal vi inn i garasjen, for her er det... Ah, jackpot! Her finner vi selvfølgelig en del... Ja, jackpot var det jo overhovedet ikke. Kanskje det er verdens verste lurt å få i en kiste. Ok, men la oss komme ut av den inn i combatten, da. Altså, jeg så det var en luring som... Som dro her, han fant garantert... Åh, for at jeg savner her, ass. Jeg savner landskapet her. Virker de. Åh, se her, og her har vi fine, vet du. Bam, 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 bam. Kom igjen da, kom igjen da. Kom igjen da, traffen da. Traffen! Du har skar for slags vingene, kom igjen da. Kom igjen da. Eliminated! Det tok jo bare til å være 20 skudd for å drepe denne kisten der. Det er jo nydelig. For det der er one point accuracy, den hadde du ikke kommet med, Jot. Og her hadde du mye good shit, da. Nei, det hadde han ikke. Han hadde ikke mye good shit. Metall, ammo, der, nydelig. Jeg er litt usikker, men jeg tror ikke på det stadig. Jeg tror ikke folk bygget den tatt, ass. Tactical, den har jeg. Acid rifle, submachine gun har jeg også. Men nysgjerrig, da. Det er godt å se. Jeg er veldig, veldig nysgjerrig på alt det lydet her. Så det er jo dritt nice. Det er kult, det er kult.
veldig mange lurer sikkert på hvorfor jeg tok med, og hvorfor jeg har samlet inn masse wood og metall og steiner og sånn. Men da skal jeg gi deg et litt tips. Ta og se nederst høyre hjørne på skjermen. Ta og så gjør det, så finner dere kanskje ut. Nederst til høyre? For der ser dere noen artige ting, ikke sant? Skjer vi noen artige ting nederst til høyre? Noen kule ting. Granata? Her, shellpotion. Nydelig. Nydelig da. Bro! Du må svare meg! Kjenn til høyre, for der skjer noen artige ting. Hva som er artig her? At jeg kan bruke F1 og 2 og 3, at du ikke har forandret keybindsene dine? Er det som er artig, eller er det som er komisk? Forbanna tullinga, så gjør dere! Da får du det skjold på også. Dette er både som en tactical vest, bare til en potion. Og så er det ikke en vest, det er bare en potion. Her da, nydelig. Assault rifle, kjempebra. Som gir oss skjold da, med andre ord. Så er vi tilbake med dette her. Herregud, jeg får seriøs, jeg får depresjon av å se på revyen her. Jeg kødde ikke, hvordan går det? Altså, det er som å se på en løkk. Det er som å se på en jævla løkk. Dette er en jævla løkk. Men en gang det begynner å skjære inn, så begynner man jo å grine. Og det begynner jeg å noe seriøst. Hvis du seriøst ikke forskjeller meg hvorfor vi skal skje nederst til høyre, for det er skjevende artig at det er 6 granater, det er 6 banasjer, liksom. I don't freaking know, man. I don't freaking know. Kom igjen da. Er det hva liksom, ja, hva skal jeg liksom gjøre med det? Og hvorfor samler jeg inn wood akkurat? Ja, hva gjør du med det? Mashallah, inshallah. Klikker på Q her, F1, F3. Der ja. Forskjellige ting her nå, kan du bygge selvfølgelig. Og da kan du selvfølgelig bygge ditt eget hus. Du kan bygge veien opp hit, hvis du ønsker det. For hvem vil bygge seg ditt eget hus? Midt i en battle royale, midt i et battle royale game? Den var i maksimum i 20 minutter. Hvem ønsker å bygge seg sitt eget hus her og nå? Du har ikke dritt på Mathias nesten, jo! Ja, det er, det var det jeg skal ta og gjøre nå. Sånn. Der, nydelig. Men altså, det skal til vel å merke, si det at jeg brukte F1, 2 og 3 veldig, veldig lenge før jeg bytta. Det er mye på personen som blir gitt når du gjør sånn her. Ja. Du tiltrekker deg veldig mye oppmerksomhet. Ja, både og, må jeg si. Åh, shit, kikker jeg da. Jeg er jo helt kamuflert, jo. Skjer det meg nå, eller? Hæ, noe som skjer meg nå? Nei, det vet jeg ikke, for nå er jeg kamuflert i busken. Og så bare... My name is Bond. James Bond. Ja, nå vet ikke jeg akkurat om James Bond er på å gjemme seg i en busk, da. Men det her synes jeg bare er jævlig gul å se. Det her er så jævlig artig. Der har vi en. Der har vi en. Hvor har vi en? Jeg ser det ikke. Jeg er blind, ass. Kjenner du trappa mi? Ja, det gjør den, ja. Stik han. Nei, da så gropa han noen boller og kista, så ta han da. Engage. Han så meg bare til meg, vet du. Og så står jeg piker på venstre siden, vet du. Skjønn der da. Skjønn. Åh, herre Jesus, for et Kristus Gud i himmel. Ta oss og frels meg. Ta meg med meg. Ta meg med meg til himmelen. Åh, shit, ass. Please. Du har begynt å bygge. Ta oss og begynne å bygge, da. Kom igjen, da. Ja, vi tok hjem en granat! Vi tok hjem en granat! Ja, du hadde 6 forsøk, bro. Jeg var så 100 000 millioner sikker på om du dør. Åh! Hvorfor kommer du der? Hvorfor kommer du der? Er du morsom eller kødde med trynet mitt? Dette er faktisk gull. Dette er faktisk gull. Altså, jeg er 100 000 sikker på at dette er mest sannsynlig kanskje... I don't really know. Kanskje jeg tar 10 matcher i Fortnite eller noe sånt der. Jeg vet ikke. Altså, det som er greia da, det er jo på den... Altså, på den tiden her, i tidsrommet her, så jobbet jeg ekstremt masse. Jeg jobbet liksom 100%. Jeg var kokkelærling. Jeg var... 80% av tiden min, så var jeg på jobb, liksom. Og på liksom den lille tiden som jeg hadde hjem, brukte jeg på mest egentlig på å spille inn YouTube-videoer. Og sitte og redigere, så jeg spilte nesten aldri, hadde nesten aldri fri til, liksom. Så... Det å se på dere her, det er så gull verdt, for jeg vet at jeg har ikke spilt Fortnite mye i det hele tatt, og det merker så sinnssykt, altså det er sikkert garantert 5-10 matcher jeg har spilt til sammen. Og, nei, det er gull, det er faktisk gull, jeg gleder meg til å se mer. Om det er smart, om det er lurt, det er litt annet jeg husker på. Jeg savner det plassen her, altså det husker jeg seriøst, det er på favorittplassen min, og land i hvert fall i starten når jeg spiller Fortnite. Destiny Pot var selvs favorittplassen min. Der stopper vi rett ned og får neste drive, og for en gullskar! Seriøst! Sykt, ass. Hva var du liksom? Pissa jo på deg, da. Snakke seg rett til lobbyen. Du er... legendary. Jeg må se det skje. Altså, du... Du er legendary. Ja, du er legendary, du. Sånn jackpot, nydelig. Slurp juice er her, vet du. Nice. Åh, tech. Kødde. Det der hadde jeg nesten glemt. Eller den hadde jeg faktisk glemt, da. Bette meg techen i år.
steike kødde. Tekken er liksom. Det må jo helt sinnssykt, det må jo syk. Altså, dere merker at jeg fokuserer, ass. Dere merker det, liksom. Ja, ja, det skal jeg love deg merke, ass. Steike at jeg glemte Tekken, ass. Tekken var jo OP. Du har skjøtt jo nede så veldig gira på, fordi at jeg liker den her bedre, for den gjør så mer skade. Ok, men vi fikk jo en ut... Jeg måtte seriøst sjekke på hvordan skal det her være, liksom. Dere skjønner hvor tidlig det her er. Og hele pakka der, for første gang jeg får en Legendary også, det er veldig, veldig kult. Men jeg lurer på hva jeg gjør med Slurpjusen, egentlig. Men jeg klarer bare å liksom bare gjette meg frem til at... Forskjellen da, det er at... Det at våpenet er liksom mye bedre. Altså, du har forskjellige grad på dem, du som er normal, der har du liksom en vanlig våpenet. Men Legendary, da er det liksom, da er det toppen, da er det... My freaking man! My freaking man! Altså, hva er forskjellen mellom en episk og en legendary scar, hæ? Hva er forskjellen nå? Ja, jeg tenker sikkert at, ja, en legendary er sikkert mye bedre. Ja, mye bedre kanskje å ta i. Litt av det bedre, kanskje ødelite, 20 damage. Der snakker vi. Kanskje ikke mye bedre, men my freaking man, hæ? Skal vi battre meg til å skalle høvet mitt i fortekanten, men det har jeg battre meg til å gjøre denne, vet du. Uff. Hva skal han ta, bro? Hva skal han ta? Ja, nå tror jeg det kanskje ikke det. Ah, det 63 på den avstanden der. Det er bra. Ja, det var vilt. 63 på avstanden her. Hvor langt jeg klarer å komme? Det er vilt. Og hvor bra jeg gjør det også, hæ? Fy flate, jeg savner virkelig for den å spørre her. Nå kjenner jeg folk her, vet du. Nå er det action her. Kom igjen da, kom igjen da. Ja, vi tok igjen. Åh, yes. Nydelig. Det er jo faktisk legendarisk til deg. Jeg bare så døden jeg har med meg her. Jeg bare så døden min. Det var en til, det var en til. Jeg så han lurka bak der, ass. Han lurka bak der. Der har vi en. Og så kommer det en til. Altså, folk oppsøker jo. Andre Mossi 07. Vi better ha 07-er her også, vet du. Nå vil jeg bli dritlig. Det skal vi gjøre, tror jeg. Av å fighte uten masse liv. Så nå må jeg virkelig få tak med den liv, altså. Nå må jeg bare... Ja, det tror jeg er veldig lurt. Jeg vet ikke om det er liv, eller hva er det egentlig jeg gjør. Men det våpenet her, det her legendary våpenet her, er jo så jævlig bra. Det er så nydelig. Ja, når jeg battler meg, presterer jo ikke sikt en gang, eller? Så kan det være dårlig, ja. Det er jo selvfølgelig veldig godt spørsmål, da. Men, altså, jeg tar det i betraktning av det våpenet her er oppe. Ja, det vil jeg virkelig si. Å, rakkeren. Altså, vi går jo i en plass her hvor det er dala. Det er store bygninger her. Ammunisjon. Jeg lurer på, det var jo... Jeg husker det helt rundt om det var... Vær så still. Spike traps. Jeg mener kanskje det var det i starten, så kom det etter en lite stund. Så ønsker jeg egentlig ikke å begi meg ut på å dra i en by. Se på hvordan du traff da. Se på hvordan du traff da. Oi, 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 98, vet du. Herregud, det er jo sinnssykt. Det er helt vilt. Lunchbær der, ja, ok. De kommer jo overalt. Nice. Presterer jeg på dopause midt i runden her. Prester å gå på dopause og skrive dopause. Det her er legendarisk. Det her er helt legendarisk. Elsker deg. Det her er så legendarisk. Elsker deg. Ok, så planen min nå, det er at jeg skal ta og campe i det huset her. Ikke fordi at jeg... Du er dårlig! Du er dårlig! It's sier at du skal stå og campe. Fy flate, har du seriøst sagt til meg at du sitter og camper i et jævla hus en dag i dag, så har jeg seriøst tatt og... Smekka deg, mann! Kjære! Kjem det bedre vei enn Kisa, vet du. Å, bomme, vet du. Stikk ut. Let's freaking go, drit en shotgun, for du har ikke aim. Det er ikke måte på det. Men pisse på dem. Derfor folk kommer, uansett liksom hva hus, så kommer de. Det er så sykt. Hvis jeg skal ta og bygge meg trapper nå, så skal jeg ta og bygge dem av... Det er ikke så bra å bygge her, så. En ting jeg ikke skal gjøre... Hva skal jeg tilbake, ja? Det skal jeg ikke gjøre i det hele tatt. Men du kunne jo bare ha bygget deg med trappa opp da, din jævla potet, altså, gjør det! Jeg blir så trigger da, dere videre der. Kan du bare bygge deg opp med trappa nå? Åh, jeg ikke... Altså, bedre meg, altså, det er ikke noe rakkehetsforskning! Når det er tid sprer igjen, og... Og bygget deg en trapp opp! Greit, liten. Der står det, bedre meg en kisse, vet du. 98! Det er så vilt, vet du. Det er så vilt. Det våpnet her var jo særlig legendarisk. Altså, bokstavet alt. Det er bedre med granatluncher, hva den må. Å, fy flate. Det her var jo et mayhem av et spill. Det her er så brutalt, det der. Nei, det var ikke det. Tactical shotgun, ass. Der kom det en til, ja. Steak. Jo, det var det. Det var det. Kødda, det var det. Det er hvem for noen god saker, han, Jan. Ok. Bytte ut dere her for banja pumpa igjen, nå. Kjempebra. Planen min nå var jo egentlig bare å stikke av.
Bare dra vekk. Bytt ut pumpa di. Nei, forbanna løk, ass! Bytt ut denne pumpa di, da! For nå kom det jo en person med en eneste gang. Men jeg er så jævlig redd for at det er en person oppi her. Ja, det skjønner jeg. Du må i hvert fall ikke ta oss og bygge deg en trapp opp meg. Jeg vet å gjemme deg seg en person der, ikke sant? Det kan godt være. Jeg lurer på hvordan det går ned, faktisk. Jeg vet, kan det være en person som gjemmer seg oppi toppen her nå? Oppi toppen her? Altså, jeg har ingen anelse. Da bygger man trapp siden du har bedre med 900 wood, 700 brick, 200 metal. Jeg aner ikke. Kom igjen, da. Ah, shit, jeg husker vi den her, ass. Her er noen folk. Jeg husker vi den her, ass. Nei, kanskje ikke... Ja, det er greit. Man ser jo på en måte granatene på hvordan de er der, men liksom i inventory så ser man at det er granat-ikon, men der på en måte ser man at det er annerledes. Prøver å bruke granatene litt, Ranja. Steker det, øløs. Du ser som gikk langt over på den egentlig. Du har så hjelp med Mats, kom igjen da! Ramped up, da! Tre stacks i no-scopen, kom igjen da, bro! Skal jeg miste det her også? Nei, det gjorde du ikke. Og 90! Nei. Rett ned der! Ikke gå der nå. Sånn. Jeg merket deg. Du kan ikke stå der! Du kan ikke stå der! Hvem døde av egentlig? Jeg må se om jeg døde av ninja, eller? Take him out of the storm. Hvem var det egentlig da? Der. You're in the zone. Jeg vet ikke hvem det var noen heller da. Det kan jo godt være at jeg ble dratt av kjennelse mongol på det her, sa det der. I don't freaking know, he. I don't freaking know om jeg ble dratt av mongol på det, sa det der. Men i alle fall, det var hele videoen. For flate, vet du, det som er så jævlig artig, jeg husker det videoen der også. Altså, det som er greia at når du sitter og bruker så mange timer på å redigere videoen, nå husker jeg akkurat om jeg redigert den her lenge da, men også... Spesielt liksom palisato på alle videoene som jeg har laget de siste 3-4 årene, så husker jeg hvert enkel, jeg husker liksom hver enkel video som jeg har laget fordi jeg har brukt så ekstremt mye av tiden min på å faktisk redigere dem, faktisk gjøre dem bra. Altså, jeg er veldig overrasket egentlig på hvordan denne videoen her også er redigert, og jeg synes den er faktisk veldig bra. Den starter ganske greit, egentlig startet litt action, startet med litt looting, litt annet snakking. Eneste var et lite parti egentlig midt i videoen, så var det litt langdrytt egentlig på hvor måte jeg trengte bandasjer. Det var litt langere ut, ble litt mye døte der egentlig. Men det her, så seriøst, det her er jo bedre med en sånn 4-5 år siden. Så jeg må si meg egentlig mektig imponert egentlig. Det var ganske artig å se tilbake. Jeg er en forferdelig løk egentlig. Men hva kan man forvente egentlig når man er helt fresh og helt nytt spill? Virkelig ikke. Men jeg håper du koser deg, tror du masse med å se på videoen her. Spesielt hvis du ikke har fulgt med på kanalen min i så mange år som jeg har holdt på. For jeg har holdt på seriøst i så mange år nå at jeg begynner å bli veldig, veldig gammel. Jeg skal begynne å pensjonere meg, jeg begynner for godt hår. Så snart så er det en slutt for Nordavind-kanalen også, ikke sant? Jeg kan ikke holde på, men det her helt til jeg blir 30 år, ikke sant? Ja, det blir i hvert fall fløtt. Men, tusen takk for at du så videoen her. Ta så lenge til tommel opp videoen. Kommenter under i kommentarfeltet om du husker videoen her selv, eller hvor lenge det har skjedd på generelt egentlig på kanalen min. Så får du også abonner på kanalen min hvis du allerede heller ikke har gjort det. Snakkes vi veldig snart igjen med en ny video. Alright, shalabais.